Tusen takk for invitasjonen. Mitt navn er da Lars Lien. Jeg håper å si jeg er litt pilleskammens far i denne sammenheng. Og jeg skammer meg ikke over det, bare så det er sagt. Selv om mange mener jeg burde gjøre det. Jeg skal si litt om hvorfor. Jeg rømmer at den herre høres godt. Jeg trenger ikke å ha den herre rett foran meg, ikke sant? Sånn. Jeg har lyst på å si litt om hvorfor vi tok opp dette tema i første omgang. Og litt hva er egentlig pilleskam? Og det er jo ganske enkelt. Altså det handler om skam og stigma knyttet til det å ta medikamenter for psykiske lidelser. Så enkelt, og samtidig så vanskelig. Og bakgrunnen for at vi tok det opp er jo fordi vi tenker at veldig mange pasienter som egentlig burde hatt medikamentell behandling, ikke får det. Og veldig mange dropper ut av medisinbruken sin av ulike årsaker, som egentlig hadde hatt et mye bedre liv ved å fortsette med medikamenter. Og så er det viktig å få sagt, for det har kommet som en sånn kommentar på alle de innleggene vi har hatt rundt dette med pilleskam, det er at er ikke en norsk psykiatrisk forening opptatt av noe annet enn piller? Og det er vi. Altså, vi mener at piller det er et hjelpemiddel til all annen behandling som er viktig for pasienten. Og veldig mye av de medisinene vi gir, de har også veldig god effekt i forhold til også å bidra til bedre psykoterapi. Det bidrar, tenker vi, da, til også å skape bedre livskvalitet gjennom å kunne ha mulighet til å bo i en bolig, mulighet til å få seg en jobb, mulighet til å jobbe med andre livsstilsfaktorer som er viktig for den somatiske helsen. Og det å kunne ta til seg også somatisk behandling. Alt dette tenker vi at medikamenter bidrar til. Sånn at for oss så handler ikke dette her om at vi på sett og vis er så opptatt av medisiner at vi har glemt alt annet. Vi tenker at medisinene er et virkemiddel i den totale pakken som pasientene trenger for å kunne bli bedre av sin psykiske lidelse og for å kunne leve et verdig liv i samfunnet. Og så er det sånn at dette er for så vidt ikke et begrep som vi tok litt som helt ut fra løse luften. Dette er ting jeg har hørt fra pasienter jeg har selv behandlet, og flere andre i styret vårt har samme opplevelse. Dette er ting jeg hører fra venner som har psykiske plager og som står på medisiner. Veldig mange har denne typen historier som jeg synes jeg hører veldig mange ganger. Jeg synes ikke jeg skulle gå på medisiner. Jeg burde klare meg uten. Og så blir det sånn at det gjennom et helt liv går litt på, litt av, litt på, litt av, uten egentlig å tenke at dette er noe jeg trenger for å kunne ha et brukbart liv. Slik at det var mye av dette her som gjorde at vi tenkte at det var viktig å skrive dette innlegget. Og det står jo veldig mye om det på nettet også. Altså når da Tormod her viste det som sto på det norske nettet, så er det nesten bare knyttet til den pilleskamdebatten vi var med på å skape. Men hvis du søker det på engelsk, så står det masser om pill-shaming fra mange ulike vinkler. Og så er det også publisert noe forskning på det her, som jeg skal komme litt tilbake igjen til senere. Bare lyst på å vise hvordan dette arter seg gjennom tre ganske nylige innlegg av brukere. Det første jeg kunne tenke meg å vise til, det var det som sto i Aftenposten. Jeg vet ikke om noen dere leste det. Det var en pasient som fortalte om sin egentlig lange reise med en psykisk plage. Det var forrige uke det sto. Han forteller, altså litt overskriften er sånn her, jeg klarte å komme meg ut av problemene og fikk et bedre liv. Og det var veldig mye knyttet til at han hadde hjelp fra psykologen, at han hadde begynt å trene, at han hadde liksom kommet i gang med ting som han opplevde var viktig. Så står det to setninger midt i dette innlegget, at det som var det virkelige, der det snudde for meg, sier han, etter mange års sykdom. Det var når jeg var hos en psykiater
og fikk behandling, eller fikk forståelse for hva som var det egentlige lidelsene mine, altså bipolar lidelse og ADHD. Og når jeg fikk behandling for det, da snudde det. Dette to setninger som står der. Resten av hele den nesten tosiders artiklen handler om alt det andre som man opplevde var viktig for å bli bra. Og det tenker jeg for meg dette en litt sånn fordekt pilleskam. Alright, pillene var med, men det var alt det andre som var viktig. Så var det en artikkel som nå nylig var publisert på psykologisk.no, som beskriver en mann som går til en psykolog for 3 timer. Han mener selv han har ADHD, men han var så tydelig på at ADHD har jeg ikke noe tro på, og medisiner skal jeg i hvert fall ikke ha. Elendige karakterer var liksom den tullete gutten på skolen, før han liksom endelig da etter 10 år bestemte seg at jeg må gå til behandling for dette her og få hjelp for disse tingene her. Men det gikk altså 10 år før han bestemmer seg. Så får han da ikke den ADHD-diagnosen. Han får 3 timer og så får han en epikrise som han helt uenig i. Men det en helt annen sak. Det viktigste at han fornekter at det å få diagnosen og det å få behandling egentlig har noe effekt for han. Og så var det en flott kronikk i Bergens Tidende, som delt mye på sosiale medier. Og det var også en sånn, som jeg synes, en klassisk historie, altså en mann som har en bipolar lidelse, bestemt seg for at han skal ikke ha medisiner, han skal klare dette selv, går mange, mange år, han på antidepressiva, av antidepressiva, så endelig, etter 10-15 år, så starter han da med litiumbehandling, og sier at livet blir totalt forandret. Og igjen så tenker jeg, for min del er dette pilleskam. Han så opptatt av at han skal klare dette på egen hånd, uten medisiner. Og så spørsmålet liksom, hvor kommer dette fra? Altså, hva årsaken til at mennesker da, fremfor å bruke medikamenter, heller vil prøve å klare seg uten? Så tenker jeg det mange årsaker til det her. Jeg tror det har noe med, i hvert fall noen tilfeller, har det litt med moralisme å gjøre. Det ligger en eller annen sånn holdning knyttet til at dette skal du klare selv. For eksempel bruk av ADHD-medisin. Det noe som vi liksom egentlig ikke mener bra, fordi det er egentlig ting som brukes av narkomane, og da kan vi ikke begynne å gi det til pasientene våre. Og det gjelder en del andre medikamenter som vi også bruker etter hvert. Ja, 2 minutter bare. Oi, oi, oi. Jeg trodde 10 minutter var veldig lenge. Og så tror jeg det har vært mye dårlig behandling tidligere. Det har vært mye medikamentbehandling knyttet til tvang, og den kombinasjonen har ikke vært god for mange pasienter, og det må vi innse. Og jeg tror også det har vært mye dårlig behandling fra oss psykiatere i forhold til at vi ikke har fulgt opp bivirkningen godt nok, og ikke gitt god skreddersøm behandling til pasientene. Så har det vært mye, så er det mye konspirasjonsteorier der ute. Altså det mange som hevder at psykiatere i lomma på legemiddelindustrien, og at legemiddelindustrien egentlig bare er der for å utnytte folk og gjøre de mer syke. Og dette teorier som egentlig lever veldig godt på nettet og i sosiale medier, og det veldig vanskelig å komme med kunnskap som kan på sett og vis motbevise mye av disse teoriene. Så det selvfølgelig selvstigma som jeg har vist nå gjennom disse sykehistoriene jeg har formidlet. Og det litt den der, man skal ikke nyte før man har ytet. Den tror jeg også ligger der veldig sterkt. Altså, for psykisk sykdom skal det ikke være noe quick fix. Du skal gå gjennom 3 år med samtalebehandling, masse trening eller hva som helst, men for all del ikke bli frisk på 3 uker av medikamenter. Det juks. Jeg tror det ligger der. Så tror jeg det mye desinformasjon ute blant både brukerorganisasjonene og en del fagfolk. Jeg opplever at det mangelfull respekt for retningslinjer, for eksempel, hos mange av fagfolk, også offentlig. Og jeg tenker også at
Det behov for å styrke de retningslinjer vi har, slik at det blir tydeligere hvilken ramme medikamenter skal tas inn for, og hvilke type medikamenter som det verdt å gjøre. Yes. Takk. Ja, hallo alle sammen. Det fint at det kommer en debatt etterpå. Det så fristende å begynne å kommentere med en gang. Men vi får anledning til det etterpå. La meg først takke Nasjonalt senter for erfaringskompetanse for initiativet til en viktig debatt og invitasjonen til å bidra til den. Pilleskam og utfordringer i psykisk helsevern overskriften og tema som vi skal fordype oss i løpet av kvelden. Og min påstand at det førstnevnte, pilleskam, et sidespor i diskusjonen av det sistnevnte, nemlig utfordringene vi har i psykiske helsetjenester. Men la meg aller først slå fast at medikamenter spiller en rolle i behandling av psykiske lidelser, og at ingen skal føle skam over å ta medikamenter som de har utbytte av. Men hvilken rolle medikamenter skal spille, og hva som de viktigste utfordringene i psykisk helsevern, to spørsmål av mye større betydning. Helt overordnet så tror jeg det nyttig å starte med noen avgrensninger. Fordi den offentlige diskusjonen om psykisk helse, som jo pilleskam har blitt en del av, den handler ofte akkurat om det, altså om psykisk helse. Og det like uspesifikt som å ha en diskusjon om fysisk helse. Og derav så blir diskusjonen veldig lite produktiv. Og derfor så ønsker jeg å gjøre en avgrensning mellom da psykiske lidelser og psykisk uhelse. Og sistnevnte en folkehelseutfordring som handler om livsmestring og forebygging og samfunnsutvikling, og derfor en separat diskusjon. Men jeg tenker at i dag så skal vi snakke om det førstnevnte, og det individuelle helseproblemer som krever behandling og oppfølging. Men bare innen psykiske lidelser så spennet så stort at samtalen kan bli utfordrende. Fordi du har angstlidelser, depresjoner, traumelidelser, personlighetslidelser, bipolar lidelser, sykelidelser, altså lista lang. Og alle områder fortjener egentlig en egen fagdebatt når det gjelder tilnærming, behandlingstilnærming og oppfølgingstilnærming. Men likevel, det nyttig å kunne snakke om tilnærmingen til psykiske lidelser også på et overordnet nivå. Men da det mer relevant å snakke om hvordan omtaler vi feltet? Hvordan forstår vi psykiske lidelser? Og hvordan omtaler vi problemstillingene i fagfeltet? Og det nyttig fordi at vi som sitter med påvirkningsmulighet, og de som sitter med beslutningsmyndighet på feltet, bør klare å enes om noen felles løsninger. Hvis vi skal ha håp om at de blir iverksatt. Og da både innhold, men også ordvalg viktig. Og det fordi språk makt. Og denne debatten har blitt utløst av utvekslingen rundt pilleskam, igangsatt av Norsk Psykiatrisk Forening sin kronikk om dette tema. Og da mener jeg at vi nødt til å stoppe opp og se på hva var det som utløste motstand hos oss og hos flere andre i denne utvekslingen. Og et av spørsmålene som vi deltakere har blitt stilt i forkant av dette arrangementet innleder med. Mange fagfolk, brukere og pårørende kan trolig enes rundt en biopsykosocial forståelse av psykiske lidelser. Mon det? Fordi det noe vi ble usikre på av utspillet til Norsk Psykiatrisk Forening. Når de sier vi møter stadig på pilleskam og motstand mot medisiner som brukes innenfor hjernehelse. Medisiner må selvsagt være en del av tilbudet. Og at dette tilbudet skal gis til pasienter med psykiatrisk sykdom. Så høres ikke dette ut som en felles enighet om en biopsykosocial forståelse av psykiske lidelser som skal behandles i et tverrfaglig psykisk helsevern. Det høres ut som en medisinsk forståelse av sykdom som skal behandles av leger i psykiatrien.
Og så vil Lars Lien sikkert påpeke at det har gått ut flere tekster i etterkant som har nyansert den opprinnelige. Men jeg synes det forunderlig at Styre Psykiatrisk Forening ikke innser hvilke reaksjoner slik ordbruk medfører. Det gir assosiasjoner til gammel hegemoni. Og de andre yrkesgruppene de samarbeider med har kjempet lenge for at det skal kalles psykisk helsevern. Og de har kjempet lenge for profesjonsnøytral ledelse. Og de har kjempet lenge for at den medisinske tilnærmingen må suppleres. Og jeg kan leve med at Lars Lien i Dagsnytt 18 anklager Psykologforeningen for å bidra til pilleskam, selv om det en grunnløs påstand. Men jeg kan leve med det fordi det en muntlig påstand. Men skriftlige uttalelser har anledning til ettertanke, og da måtte utspillet til Norsk Psykiatrisk Forening i møtegås. At budskapet deres ble i møtegått ikke en bekreftelse på at det var behov for budskapet, slik Norsk Psykiatrisk Forening sa i en påfølgende kronikk. Det en bekreftelse på at det fortjente å bli møtegått. Og det den siste kampen jeg refererte til som den viktigste, nemlig kampen for at den medisinske tilnærmingen må suppleres i tjenestene. Fordi det denne som angår dagens tema. Det denne som av relevans for tilbudet, og ikke bare de ulike yrkesgruppene. Og det denne kampen som også har blitt ført av pasientene. Fordi vi mener at medisiner spiller en rolle i tilbudet innen psykisk helse. For noen tilstander spiller det en sentral rolle. Men hvordan skal vi tilnærme oss medisinenes rolle et større spørsmål, og et spørsmål som i høyeste grad angår pasientene. Så hva status i dag? Status i dag at medikamentbruken økende. Status at landets mest velfungerende medisinfrie tilbud foreslås lagt ned. Status at direktivet om etablering av medisinfrie tilbud knapt ble gjennomført i tråd med intensjonene i noen av de ulike helseforetakene på grunn av motstand i tjenestene. Så jeg ikke veldig bekymret over at medisinene skal bli glemt. Jeg heller ikke bekymret over at pilleskam et voldsomt samfunnsproblem. Men jeg ser gjerne at det undersøkes om så tilfelle. La oss få kunnskap på bordet. Derimot så jeg bekymret over omfanget og innholdet i tjenestene som pasientene tilbys i dag. Vi sier oss som sagt enige at medisiner spiller en rolle i dette tilbudet, men hva med det øvrige tilbudet til pasienter som ikke har effekt av medisiner? Som har voldsomme bivirkninger av medisiner? Eller som ikke ønsker medisiner? Det bekymrer meg. Og har pasienter et reelt valg mellom ulike dokumenterte tilnærminger? Samtaleterapi eller arbeidsrettet rehabilitering, fysiske aktiviteter eller fysioterapi? I mange tilfeller så svaret nei. Og det mener vi et problem. Og det en valgfrihet som en selvfølge i andre deler av helsetjenesten. Og i fare for å bli personlig og anekdotisk, men min mor gikk nylig gjennom kreftbehandling, og hun fikk da valget mellom aggressiv stråling, konservativ stråling, cellegift og kirurgi, eller en kombinasjon av alle disse. Og valget var en selvfølge, og det var hennes valg. Og slik burde det også være for pasienter innenfor psykisk helse. Og så vil noen innvende at dette et spørsmål om bruken av samfunnets ressurser. Psykiatrisk forening løftet til og med dette som et argument for medisiner. Og her vil jeg komme med to motargumenter. Jeg har flere, men du får holde med to, jeg har lite tid igjen, skjønner jeg. Og det første at den dyreste behandlingen den som ikke fungerer, for å sitere vår helseminister. Og behandling som folk ikke vil ha, eller som ikke har effekt, dermed den dyreste. Og det gjelder også medisiner. Og det andre at ubehandlet psykisk lidelse det dyreste. Se på uførestatistikken, se på sykemeldingsstatistikken og se på Folkehelseinstituttets beregninger. Det sistnevnte argumentet også årsaken til at jeg mener at det haster med å utvikle våre tjenester. Vi har ikke råd til å la et så stort samfunnsproblem bli gjenstand for tautrekking. Og Riksrevisjonen har pekt på store mangler i tilbudet, og forekomsten av psykiske lidelser økende. Og våre medlemsundersøkelser viser at mange steder får man ikke gitt faglig god behandling, og vi ser at rekruttering til tjenestene mange steder svikter, og derfor haster det. Men vi må finne en vei videre forbi disse diskusjonene. Og fordi Lars og jeg vi kan sitte og synse, og Ole Marius kan sitte og synse, og mens vi gjør det, så får vi ikke utviklet de tjenestene som folk trenger. Og Psykologforeningen mener at veien videre å forene som brukernes behov og benytte deres tilbakemeldinger til å evaluere og utvikle tilbudet. Og det må gjøres systematisk, og det må gjøres lokalt.
Og det må benyttes til kvalitetsforbedring, både for den enkelte pasient, men altså fungerer medisiner, fungerer samtaler, men også i form av tjenestutvikling. Hvilke grupper favner vi ikke, hvilke tilbud mangler vi? Flere steder gjør dette allerede, men alle må gjøre det. Og det kan være da vår rettesnor. Vi slipper kjepphester, og vi slipper kjekling. Og vi får bedre grunnlag til å adressere de problemstillingene vi har i tjenestene, både omfang og innhold, kapasitet og kvalitet. Kjært barn har jo mange navn. Men per i dag så må myndighetene forholde seg til våre meninger og våre undersøkelser og tjenestens meninger og tjenestens undersøkelser, og de spriker. Men hvis vi forener oss om brukernes behov og måler disse, så blir det mindre sprik og mer fremdrift mot bedre tjenester for pasienter, ansatte og samfunnet. Så er ikke det et argument for at vi i påvente av en slik utvikling ikke har nytte av å diskutere problemforståelsen i feltet. Så jeg ser frem til å debattere det. Takk for meg. Ja, tusen takk til erfaringskompetanse, og det er stort for mental helse å kunne få være en del av denne debatten. Og selvfølgelig takk til Norsk Psykiatrisk Forening som har løftet det her. For det er jo som vi har vært inne på, den har skapt engasjement i fagmiljøene, men har også skapt engasjement ute blant brukere. Og fra en veldig brå start med den første kronikken som kom i den 10. august, og opp medførende kronikker, og så kom det jo noen nye fra Norsk Psykiatrisk Forening, hvor man fikk utdypet og kom mer nyanser, og så videre, som man fikk på en måte vannet ut en del av den brå starten. Men så da er egentlig spørsmålet, er det egentlig da en så stor uenighet som man fikk inntrykk av i begynnelsen? Ja, jeg tenker det er noen områder vi er uenige om. Fordi at i denne debatten så ble det jo også lagt fram en bekymring om at pasientorganisasjoner snakket ned medisiner. Og det tror jeg er et sånt inntrykk som ligger fortsatt ute i legestanden. Og der er vi ikke enige i mental helse, fordi at våre uttalelser, våre meninger, det baserer seg på reelle møter med våre medlemmer. Det handler om de brukerne i tjenestene, det handler om erfaringen, og det handler om også den allsidigheten som er i mental helse som organisasjon. Fordi at vi har jo medlemmer som har opplevd en sånn skikkelig drastisk forbedret livssituasjon, bare med å ta en medisin, eller to, eller tre, og kan leve veldig godt med det. Det finnes mange som har det opplevelsen. Men så har vi også veldig mange som opplever at den medisinen som faktisk hjalp meg, også skapte så alvorlige bivirkninger, at det faktisk er lettere å ha symptomene enn bivirkningen. Så kan jeg jo ta et litt sånn eksempel, for det her også, det å skille de her ulike typer medikamentene, så er man jo fort inne på også en debatt innenfor antipsykotikum og antidepressiva og så videre. Men jeg kan jo ta et veldig godt eksempel, så jeg tror mange kan kjenne seg igjen i en sånn situasjon, hvor du drar til fastlegen, fordi at du kjenner på problemer med søvn, du er nedstemt, mangel på motivasjon og glede. Du møter opp på fastlegekontoret, du får dine 10-15 minutter. Og det vi gjør da, vi søker jo hjelp for å takle det at vi er nedstemt og sliter med søvn. Og da er det veldig ofte at det er antidepressiva som skrives ut, sånn såkalt lykkepille da, som også har blitt brukt som begrep. Og det som er tydelig, det er at den gir jo ikke lykke, men den demper jo plagene og den angsten som man får, og derfor man dro til fastlegen. Men det fjerner jo også alle de andre sterke følelsene. Man blir fort veldig flat. Og det er jo forskning som viser at det er vanskelig å si at den kortsiktige effekten kan veie opp mot bivirkningene som kommer. Fordi at man ser at det er potensielt større sjans for mye bivirkninger enn den nytteverdien. Og det her er jo kjente ting. Vi vet jo det, at det er en del bivirkninger med antidepressiva. Og det er ikke på grunn av at pasientorganisasjoner eller helsepersonell har snakket ned medikamenter. Dette er kjente bivirkninger som gjør at man ofte ikke ønsker å starte med de her medisinene. Det er ikke skammen i det.
Men det her jo et eksempel som tydelig at det her jo allmennlegetjenesten. Sånn at man kan jo ikke alltid heller sammenligne den kunnskapen en fastlege har som en psykiater. Men da det jo spørsmålet her, det det at pasientene som mer opplyst som et problemet for psykiaterne? Det da at pasientene ikke lenger tar for gitt i medisinene som blir utskrevet, at man stiller spørsmål om bivirkninger og ønsker mer kunnskap om medisinen, og at det tolkes av en psykiater som pilleskam, motstand mot medisinen? Det da at legen synes det vanskelig at man må argumentere overfor pasienten om hvorfor du bør bruke det, og bruke tid på det, og med at du får motstand fra pasienten, det da et tegn på pilleskam? Og så blir det jo i debatten påstått at det mange som underbehandles, og Håkon var inne på det her med tanke på økning av medikamentutskrivelser. Fordi at man ser på statistikk fra reseptregisteret, hvor man ser veldig tydelige trender de siste årene, hvor bruken av antidepressiva har økt, spesielt blant unge mellom 15 og 19 år. Bare i løpet av 2 år, fra 2020 til 2022, så har det gått fra 6600 til 8000 som bruker antidepressiva i aldersgruppa 15 til 19. Og det er en økning på 30%. Og øvrige grupper, hvis man inkluderer opp til 40 år, så det en økning på 10%. Og jeg tenker jo, de her tallene taler for seg selv, fordi at når du har en total befolkning nå som bruker, ja, ca. 450 000 mennesker som bruker en eller annen form for psykofarmaka, så betyr jo økning i tallene, det økning i tall og økning av bruk, det på grunn av økt skam? Jeg tenker, her det noen premisser som faller ut. Sånn at i Dagsnytt 18, som jeg måtte også se på, jeg skulle gjerne ha vært der i debatten sammen med dere den 22. august, så det jo noe som Norsk Psykiatrisk Forening innrømmer. Det jo det at man ofte skriver ut feil medisiner på feil indikasjon. Og det må dere skjerpe dere på, som du sa selv. Og det helt enig i. Det kjempeviktig og en kjempefin innsikt i sin egen bransje. Fordi at det handler jo om oppfølging og enden til å justere og kartlegge. Og så må du også anerkjenne, som jeg forstår innenfor fagmiljøene, de her såkalte non-responsive. At det finnes mange som ikke responderer på medisiner. Anslagsvis 20-30%. Så ikke bare fokus på opptrapping, men også stabilisering og gode planer for nedtrapping. Fordi at ja, i perioder så vil du kunne trenge en større dose medisiner. Men det betyr ikke at det det nivået du skal stå på. Og det de erfaringene som jeg tror mange av brukerne sitter med, at du, når du først på en og den øker, så blir det aldri lagt noen gode planer for nedjustering. Og det det som gjør at jeg tror mye av det engasjementet rundt det her. Vi har vært inne på det her med at man må ha den gode oppfølgingen, og det jo da snakk med, da det en tydelig kommunikasjon om bivirkningene. Her i vinter så kom jo Legeforeningen med en rapport om bedre helse og langt liv, og der det mange gode elementer som egentlig man må ta med seg videre, for det handler om oppbygging av kunnskapen blant psykiatere og fastleger. Så det å inkludere en helhetlig tankegang på at medisiner kan være en del av behandlingen, ja, men du må ha en helhetlig tankegang på at her det snakk om somatiske kartlegginger, og at du må lage en plan, som vi har vært inne på, om trening og kosthold og så videre, til gode, trygge oppfølginger. Men jeg tror vi alle er enige, vi som er deltakere her, at i prinsippet så handler det stigmaet mye om rundt psykisk helse. Vi må alle jobbe for å bryte ned stigmaet rundt psykisk helse, for det så sammensatt. Vi har vært inne på det. Mange diagnoser, mange grupper, mange debatter vi kunne ha hatt. Men vi nok enige rundt det. Så jeg tenker jo samlet sett på bakgrunnen av mye av den debatten som har kommet fram, så handler det her mye om tillit. Det handler mye om tillit mellom lege og pasient. Det er en relasjon som må bygges og kunne ha en god dialog rundt bruk av medisiner. Denne tilliten har jo vært lett å bryte ned, og det var som Lars var inne på, det har vært trasige opplevelser med tvangsmedisinering. Det har vært for lite oppfølging. Og de historiene sitter dypt i, og de deles i miljøene. Men for oss i Mental Helse som organisasjon, og andre pasient- og brukerorganisasjoner, og pårørendeorganisasjoner, så det jo det at vi her for å være en stemme for de som ikke makter å ha en stemme selv. Så det jo derfor vi må løfte de her problemstillingene, og sette pris på at det her blir tatt opp som debatt.
og snakke om bruk av medikamenter. Fordi at i mental helse, vi ønsker denne valgfriheten, og ønsker den beste, beste behandlingen, uansett om det med eller uten medisiner. Ja, takk. Ja, ja. De første skal bli de siste, og de siste blir de første en gang. Og fra Alfheim i Tromsø til Aspmyra i Bodø. Mitt navn er Anna Cecilie Jentoft. Jeg er landstyreleder i Landsforeningen for pårørende og etterlatte innen psykisk helse og rus. Forkortet til LPP, og det den jeg kommer til å bruke, for hvis ikke så bruker jeg halve taletiden min på hele titelen vår. Synes du det artig at det jo ikke sier at det sånn... Pilleskam, det har jo vi diskutert lenge i LPP, fordi at vi har vært så uenige på bruk av medikamenter. Og synes jo det at det en sånn spennende debatt, sånn som den i dag. Jeg registrerer for øvrig at Håkon, du glemte oss å si at LPP også vil være med i den debatten. Vi satt og pratet før vi begynte med at de pårørende, dere er viktige. Så lenge var vi viktige. Vi betyr faktisk noe i denne debatten også. Fordi at vi kjente den som er syk, når at vedkommende var frisk. Og jeg bruker å si at det er min jobb å fortelle behandleren om den ungen som gikk i, og plukket blåklokket i det dogfriske gresset. Det er min jobb å minne behandleren på at en gang så var dette mennesket du har foran deg og du nå skal behandle frisk. Det var det mest ønsket barnet, eller det mest ønsket kjæresten, eller det mest ønsket pappaen og verdens sterkeste. Alt dette har gjerne dette mennesket vært. Og det er våres jobb. I tillegg til alle de andre jobbene vi også må ta. Fordi at pilleskam er ikke utfordringer. Utfordringer i dag er mangel på tilbud. Jeg tilhører i Lamme, Ole Marius, en landsdel der de legger ned. Og de legger ned behandling og så ansetter de flere direktører. For det er jo svaret på alt. Og på den måten så skal vi bli friskere. Fordi at man skal styrke fagmiljøet i sentrale strøk. Eller kort fortalt, vi avfolker Nord-Norge, så setter vi alle behandlingene nedover hitet, og da har vi løst problemet. For i Nord-Norge så trenger vi kanskje ikke behandling. Det er kanskje den største utfordringen vi har. At det ikke finnes nok behandling. Så i helga hadde vi like personskurs i LPP. 26 stykker kom, og vi har venteliste. De hadde historier om feil medisinering, for mye medisinering, for lite medisiner, manglende medisiner. Ventetid, ventelista, svingdør og mye makt. Og da er det liksom der når de endelig får en medisin som virker, eller som kanskje virker, eller som kanskje, så er det i hvert fall ro den stunden der. Jeg hadde veldig mye jeg skrev, og så har jeg liksom klustret ned, og nordlendinger og fleste har masse ord og mange ting jeg ville ha sagt. Men jeg tror vi må begynne å snakke om hva er det som fungerer, og hva er det som ikke fungerer, og så må vi anerkjenne at vi reagerer forskjellig på ulike typer behandling. Og jeg tror faktisk talt at også innenfor psykisk helse må begynne å snakke om et sammensatt menneske. Jeg synes faktisk at alle mennesker fortjener å få lov til å være frisk nok. For det om at, for å sitere min sønn, han blir ofte sitert, han bruker å si at for det om vi har slekt som er syk i høvet, så er jo ikke hele slekt og syk, og han kan jo gå fortsatt, kan han ikke. Og mamma, du får jo briller, hvorfor skal ikke vi kunne gi medisiner til de som er syke? Og det er litt det handler om, forståelsen av behovet som er der og da. Men når vi ikke har behandling, når vi ikke har et helhetlig tilbud, og alle skal behandles mellom 8 og 4, mandag til fredag, Gud forby at du blir syk i en helg, eller en helligdag, eller ikke minst om sommeren, så har ikke vi helhetlig behandling. For denne kroppen her, han er skrudd sammen sånn at den blir syk når det passer kroppen å bli syk, ikke når det passer behandler eller systemet. Og det er kanskje det mest skremmende. Men se på bildet. Sånn apropos skam. Det er jente som sitter der. For er det noen ting vi jenter, kanskje spesielt min generasjon, har lært mye om, så er det å føle skam. Jeg er allergisk og vaksinert mot ordet skam. Jeg har aldri sagt til mine barn, skam dere, jeg kommer aldri til å si det heller. For hvorfor skal man gjøre det? Hvis du trenger hjelp, ta imot hjelpen. Må du ha den lenge, så ta imot den. Du har ikke noen grunn til å stå på apoteket med hua i handen og tro at apotekeren syns dere spesielt om deg, fordi at du henter ut medisin. Men hvorfor brukte dere en jente? Det er litt sånn der en bibelsk over det, føler jeg, og litt sånn...
Ja vel, så skal vi skamme oss igjen, gutt. Og det jente som føler mest skam. Jeg tror faktisk alt at kanskje jentene for psykisk helsevern føler mindre skam. For vi får tross alt lov til å bli syk. Vi får også lov til å vise følelser. Det får jo gjerne ikke gutter lov til, for de skal jo ikke gråte. Det mest skammelige innenfor dette feltet, de største utfordringene innenfor dette feltet, er det som skjer litt lenger nede i gata her på Løvebakken. Det er politikere som mangler fornuft nok til å skjønne at den nedbyggingen og den politikken de fører nå, er den som kommer til å ødelegge psykisk helsevern. Vi kan skrive ut så mye piller som vi bare vil, men det er ikke nok folk til å gjøre det, og det er i hvert fall ikke nok folk til å behandle de som trenger behandling. Og det er egentlig det som alle diskusjoner burde dreie seg om. Vi har allerede funnet løsninger. Det er satt ned utvalg på utvalg, og nå setter vi ned utvalg for å utrede mulighetene for å sette ned et nytt utvalg for å utrede konsekvensene av hva det vil si å legge ned dette her. Hvorfor kan vi ikke bare gjøre det? Vi vet det jo. Vi vet at behandling nytter. Vi vet at det er det som må til, og da må vi jo skape rom for behandling, i stedet for at vi som er pårørende skal stå og rope etter behandling, og bli fremstilt som noen som ønsker tvang, som ønsker tabletter. Fordi at vi er så sliten at da får vi i hvert fall fred. Hvorfor ikke bare sette i gang med det? Hvorfor skal det være så vanskelig? Når et hus brenner, så begynner vi å slokke brann. Gjør vi ikke det? Ser du dårlig, får du briller. Er du sulten, så spiser du. Men når vi snakker om psykisk helsevern, ja, da skal vi utrede mulighetene for at du kanskje kan bli friskere hvis vi setter i gang med noe annet. Takk. Takk, takk. Slik jeg har hørt det nå, har det ikke vært noen som har ment at medikamenter ikke har en plass. Det en uenig om eventuelt begrepet pilleskam, eller om det ikke, vel om det en realitet, for en viss grad av realitet det, men hvor sentralt det det veldig ulikt. Det jeg tenkte helt innledningsvis var, hvis Lars nå vil ha en kommentar til de andre innleggene, og det vil kanskje Håkon også, dere to fikk jo litt sjansen til å være i kommentarposisjon. Ja. Jeg kan jo starte opp. Altså, jeg synes det var veldig spennende å høre de andre innleggene her, og det jeg tror kanskje at vi kanskje lever i, som jeg tror flere av dere var inne på, at vi lever i litt to forskjellige verdener av og til. Fordi at jeg opplever at jeg lever, i hvert fall mine kolleger da, lever i en verden knyttet til akutpsykiatri, langtidspsykiatri, hvor vi liksom har sikkerhetspsykiatri, hvor vi opplever veldig ofte at pasientene slutter med medisiner, kommer inn igjen og har en helt annen sånn runddans. Og vi ser de veldig alvorlige tilfellene, vi ser de alvorlige bipolare lidelsene, folk som har en mani, og som blir veldig mye bedre når de først begynner på litium. Så opplever jeg, og det, jeg må bare si det, altså, selv om ikke det ikke stoler helt på det, at det jeg opplever mye skam fortsatt da, til å ta medisin. Det skam å hente medisinene på apoteket for veldig mange pasienter. Og så det fantastisk å se hvordan medikamentene kan ha effekt, og det kanskje også noe som vi som psykiatere da, også ser i større grad enn andre. Slik at det kanskje noe av det som også gjør at vi har de brillene på. Da. Samtidig så tenker jeg det veldig viktig å ha de motstemmene, og jeg veldig enig at det viktigste her, det handler jo egentlig om at vi skal gi god nok behandling, hvor medikamenter bare en liten del av den behandlingen skal gis. Men det viktigste jo at pasientene får tilgang til tjenester som virkelig har effekt. Altså. Og jeg også fullstendig enig i at det aller viktigste, også for at pasientene skal kunne gå på medisiner, jo at de tar et reelt valg selv om de vil gå på det. Men da må de også få informasjon som ikke preget av konspirasjonsteorier eller andre sine holdninger til medikamenter. Og da tenker jeg både andre behandlere og andre brukergrupper. Så det tenker jeg uansett viktig. Altså. Du har en kommentar nå, Håkon? Ja, jeg føler meg litt sånn forfordelt med at vi får kommentere før Ole Marius og Anne-Cecilie, men det får jeg leve med. Men jeg kan i og for seg være enig med at vi lever i en litt forskjellig virkelighet, kan det virke som. Og så undrer jeg meg litt over det, fordi jeg kjenner meg jo ikke igjen i at våre medlemmer, eller vi som psykologer, eller som psykologforeningen, mindre opptatt av de alvorlige tilfellene, eller de alvorlige psykiske lidelsene, og medisiners rolle i forhold til dem, og jeg opplever heller ikke at det sånn at våre medlemmer ikke jobber i det akutte, eller på en måte ser pasienter i alvorlig forverring, eller ser effekten som medikamenter kan ha.
Sånn at jeg kan liksom ikke helt, jeg kjøper liksom ikke helt det som en begrunnelse for hvorfor vi ser forskjellig på dette. Samtidig som jeg med på at det virker som om vi ser denne virkeligheten litt ulikt. Fordi jeg jo for det første glad for å høre nettopp at du sier at man må se på hva det som gir effekt. Fordi det jo egentlig hovedargumentet mitt, at hva vi sitter og mener om hva som gir effekt er egentlig helt uvesentlig. Man burde spørre pasientene. Og så jeg også glad for at du sier nettopp at det bør være basert på at pasientene tar det valget. Men så det liksom noen sånne beskrivelser inne der som jeg synes underlige. Nettopp dette med at det skal være veldig mange fagpersoner som går rundt og deltar i denne feilinformasjonen om medikamenter, det ikke en virkelighet jeg kjenner meg igjen i. Det kan være enkeltstemmer der ute, men nettopp det at vi som forening har aldri sagt det. Jeg har ikke noe opplevelse at våre medlemmer går rundt og sprer dette i noe som helst grad, så jeg undrer meg litt over den virkelighetsbeskrivelsen. Og så det jo et spørsmål, tenker jeg, dette, som også flere har vært inne på her, dette stigma knyttet til medikamentene, eller det stigma knyttet til psykiske lidelser? Altså det liksom det å gå og hente ut medikamentene, det skammen over medikamentene, eller det skammen over å bli identifisert som en pasient med en psykisk lidelse? Det tenker jeg et relevant spørsmål når vi snakker om dette med stigma. Og så tenker jeg også det at når man, fordi at en av de tingene som jeg stusset over når du holdt fremlegg, Lars, var denne beskrivelsen av pasientens ønske om å klare seg uten medisiner, og at dette et problem. Og der så det liksom bare to observasjoner som jeg ble sittende med. Det ene jeg har aldri hatt en pasient inn på mitt kontor som ønsket å være der. Og det tror jeg litt sånn grunnleggende i helsevesenet, men også særlig kanskje i psykisk helsevern, at alle pasienter kommer inn med et ønske om å være friske. De skulle gjerne sluppet å være der. Og hvis de kunne fått en medisin som hadde fått dem ut veldig raskt, så ønsker de det. Men hvis de ikke har den muligheten, eller de ikke ønsker det, så det nettopp andre tiltak for å komme raskest mulig ut. Og da tenker jeg at dette handler også om autonomi. Fordi nettopp mennesker ønsker å klare seg på egen hånd. Og det kan være uten samtalebehandling, uten medikamenter, uten helsehjelp. Og det tror jeg sånn grunnleggende menneskelig behov, som ikke bare handler om medikamenter, men det handler om det å kunne stå på egne bein. Og det tror jeg helt sånn vesentlig når vi snakker om dette her. Nå har jeg snakket lenge, så jeg stopper her, for det skal være en debatt. Nå kan vi jo risikere at vi kommer for nå. Pekte Lars opp med fingeren, så du skal få litt ord. Ja. Jeg bare en kort replikk, for det er jo spørsmålet. Jeg helt enig, det klart at det et ønske alle har om å klare seg selv, klare seg uten hjelp. Det jo et mål for all behandling, egentlig. Men det jeg også lurer på noen ganger, som vi tok også opp i den artiklen, hvorfor dette så spesielt innenfor psykisk helse? Vi opplever veldig sjelden en debatt om hvorfor halvparten av 65-åringer står på blodtryksmedisiner eller på kolesterolmedisiner, selv om de som ofte skriver ut det, eller i hvert fall lager retningslinjer, i hvert fall er lomma på industrien. Og der det veldig sjelden at liksom, det kommer opp sånne her alternativer og ønske om å prøve nye ting. Jeg vet det noen som har opplevd det, men det veldig få, og det veldig liten debatt rundt bruken av sånne typer medisiner, mens det en kjempedebatt om bruk av psykotropmedisiner. Så det en eller annen forskjell der. Og det kan godt være at det knyttet til stigma generelt med det å ha en psykisk lidelse, men jeg tror også det noe mer, Ole Marius? Ja, jeg tenker, liksom, det nesten del 2 av innledningen her, da, men jeg tenker, her det liksom litt premissene, for liksom, det jeg ikke helt klarer å se for meg, at det nevnes en del somatisk lidelse og medisiner som brukes der. Så noen premisser med det at de som bruker diabetesmedisin glad for at de må bruke medisin. Jeg tror liksom hele premisset blir litt sånn feil. Da. Jeg skjønner det at man skal prøve å sammenligne ulike grupper her. Og det som igjen, jeg tenker som provoserer igjen, fordi at med å legge et premiss, eller begynnelsen med det her med pilleskam, at man da igjen skal føle på at vi har en dobbeltskam, fordi at vi ikke ønsker å ta medisiner, det må vi skjemmes over. Fordi at det jo den prosessen med det å kunne faktisk be om hjelp, det å klare, som dere sier, og vi opplever det ingen som vil måtte være på sykehus, det ingen som vil måtte være der, men vi vet at der kan vi få hjelp. Og når denne debatten kom opp, så var det denne reaksjonen med at
vi må igjen skamme oss for at vi ikke sier nok ja til medisiner, at vi ikke helt uforbeholdent, og det liksom det jeg var inne på her, at vi, det en opplyst generasjon som kommer. Jeg opplever at det egentlig hele feltet med psykisk helse, med at vi har en åpenhet, vi diskuterer, vi har folkehelsekampanjer og så videre, gjør at man nysgjerrig på hva det som vil funke for meg. Og da stiller vi gjerne ofte mer spørsmål i møte med behandlere på hva nyttig. Og Cecilie? Ja, og akkurat derfor så stiller vi også vi pårørende mye mer spørsmål med bade, for at vi også begynner å bli opplyst. Og så har jeg igjen til godtatt å se noen som frivillig går og henter ut medisiner, for synes jo ikke, ingen synes det ok å stå på medisin. Altså, selv ikke jeg som nordlending synes det greit å spise tran, men jeg gjør det likevel, for jeg hørte at det lurt. Men altså, vi vil jo vite hvorfor skal vi ta medisin, og hvis vi hadde vært pårørende innenfor en somatisk sykdom, som vi nå i LPP har brukt årevis på slutt å bli sammenlignet med, og slutt å bli satt opp imot, fordi at vi må klare å tørre å snakke om det som skjer i hodet og det som skjer i hjertet, at det faktisk blir et folkehelsetilbud, uansett, det er ikke tilbud, men et problem. Uansett hvor man sykende, så kan det fort bli et folkehelseproblem, og så tar du oss og sammenligner det tilbake med at, ja, går du på Ozempic, som en slankemedisin, eller en diabetesmedisin, så skal du også. Jeg går ikke rundt og spør folk om de skammer seg over å bruke medisin. Jeg spør ingen pårørende, skjemmes du over? For det så belastet det nok å være syk, eller å være i familie med noen som syk. At vi har egentlig ikke tid til å sette opp sammenligning, men vi vil vite hvorfor skal vi ta den medisinen, hva skjer, hva kan vi forvente oss av bivirkninger, hva skal vi gjøre da, hvem skal vi si ifra til, må det være så stort? Og det er jo helt naturlig at vi gjør. Altså, for 20 år siden så var det lavere utdanningsgrad i Norge enn det nå, og det som kommer etter oss, det blir jo enda mer utdannet, blir enda mer opplyst. Og konspirasjonsteorier, ja, i psykisk helse og i krig er det masse konspirasjonsteorier, og de andre kommer ikke opp halvveis engang. Det er klart at det det, for det så skummelt, vi vet ikke. Og ingen ser det som skjer inni her. Men la oss legge den bort og heller snakke om hva som funker. Altså, jeg lurer jo på en ting. Jeg har sett deg og sett Håkon også. Så. Men noe av det som skjer er jo at det har blitt veldig kort liggetid til akuttavdelinger. Og det betyr at mange får medisiner som man egentlig ikke får tid til å justere og få ordentlig på plass. Og det har jeg tenkt er et problem, og som også skaper motstand, for det en del opplever veldig sterke bivirkninger, og får rett og slett opplevelser som uheldige. Jeg vet ikke om... Ja, nå skal du få... Ja, ja. Nei, men det har jeg stor sans for. Altså dette her at tiden til å virkelig sette av muligheten for å teste ut medisiner på en god måte, den har nok blitt redusert betydelig. Og det tenker jeg et kjempeproblem, og jeg tror også, som det ble sagt i innleggene her i dag også, at vi sliter også med det å gi gode tilbakemeldinger. Når det vi skal redusere? Når det vi skal forsøke å trappe ned? Hva kan fastlegen gjøre? Vi alt for lite flinke til å si at her det også en vurdering av effekten av medisinene, bivirkningene av medisinene, og at vi må trappe ned hvis de ikke har den effekten vi forventer, eller alt for store bivirkninger. Og det må vi gi tydelige tilbakemeldinger om. Mm. Men jeg har bare lyst til å si en ting til også som kom opp her, altså knyttet til effekten av medisinene. Jeg tenker det er så mange studier nå som har vist at både medikamentell behandling og de fleste samtalebehandlingene har effekt på nivå med veldig mye annen behandling vi gir for all somatisk medisin. Sånn at det ikke noe grunn til på sett og vis å tenke at effekten av medikamenter og annen terapi vi gir er så mye dårligere enn den ellers. Jeg tenker at vi skal være veldig fornøyd med mye av den effekten vi ser på de medikamentene vi gir. Problemet er ofte at vi ikke gir riktig medisin i riktig doser. Håkon? Ja, altså, for å ro litt tilbake til hvor denne debatten startet, jeg tror nok noe av det som frustrerte meg, og som jeg også nevnte i innlegget mitt, var at jeg opplevde jo på en måte dette utspillet om pilleskam som en litt sånn avsporing når vi har mye større problemstillinger å ta tak i. Og jeg tenker at Anne-Cecilie var litt inne på det. Altså, det store mangler i tilbudet, og så det som får oppmerksomhet i den offentlige diskusjonen liksom et veldig avgrenset fenomen, et veldig avgrenset problemkompleks innenfor de tjenestene, og hvor på en måte vi må ut og nærmest liksom rydde litt begrepsbruk og inn i dette, i stedet for å nettopp snakke om de manglene som i tjenestene. Fordi
sett i det store bildet, så tenker jeg at medikamenters rolle, medikamentell praksis, alle disse temaene som blir løftet her, de vesentlige temaer, men de aller viktigste temaene, det at kommuner i veldig liten grad mangler lavterskeltilbud. Det nettopp det at mange steder så det blitt for få døgnplasser. Det nettopp det at tilbudet i spesialisthelsetjenesten ikke har blitt prioritert i tråd med politiske føringer, som gjør at også poliklinisk behandling ikke kan gis på tilfredsstillende nivå. Pasienter får ikke det tilbudet som de faktisk har behov for. Og da blir for meg dette her en avsporing. Altså kan vi ikke heller løfte diskusjonen til å handle om det? For jeg tenker at denne samlingen her, blir da litt sånn mikrokosmos av det, at tema skal være pilleskam og utfordringer i psykisk helsevern. Nå sitter vi og diskuterer pilleskam, og så diskuterer vi veldig lite utfordringer i psykisk helsevern. Ja, Ann-Cecilie? Ja, for den største utfordringen som viser, det jo det at vi aldri blir hørt, eller sjelden blir hørt. Ellers vi de der som ofte står i journalen. Mor i stor grad slitsom å ha med å gjøre. Det står ikke akkurat det, men jeg har stor sjanse for å bruke dagligdags uttale, fordi at det forstår vi pårørende mye bedre. Det blir brukt veldig mye fine ord hvis vi får lov til å være med inn til behandler. Men da vi gjerne så sliten at vi skjønner ikke et kvidder av det de sier. Fordi at, ja, ok, medisin lurt. Kjør på. For vi forstår ikke, vi klarer ikke å ta inn over oss alt det som kommer. Nettopp fordi at vi så høyt mye belastet at når vi da kommer og endelig har fått hjelp, så sier vi egentlig ja til hva som helst. Fordi at vi ser et lys i tunnelen for den vi glad i. Og det som du sa, språk makt. Språk vanvittig makt, og i Norge vi tillitsfulle til spesielt leger. Men så har du kvit frakk eller prestekrage, så tror vi nesten på alt det du sier, fordi at det vi lærte opp til. Og da det viktig at dere bruker et språk som vi forstår. Og da må dere faktisk ha tid. Til å høre hva vi sier for å forstå hvor vi ligger henne. For det går jo an å spørre hvis det kommer en pårørende med. Jeg bruker ofte mor som spør mora, når tid sov du sist? For å kanskje finne ut hvor du skal penste inn henne, hvor du skal legge informasjon henne. For tenk dere hvor mye informasjon vi skal ta inn over oss og svare på der og da. Og for oss så handler det om liv og død for den vi glad i. Så det faktum i de utfordringene vi står i dag. Og nå jeg redd for at det handler mer om død. Fordi at vi mangler så masse tilbud, og det for dårlig utbygd. Og så rett på det, kommunene mangler, så problemet vel det at de mangler tilbud, ikke det at de ikke mangler tilbud, som du sa. Det finnes, altså, det første som ryker i kommunale budsjett, det vet jeg er kommunepolitiker innimellom når det tid, det fakteam. Gud, også hvis vi da skal ta noe for ungdom, så det alltid et sånn sjakktrekk å gjøre det like for valgkamp, for da går alle partiene ut og sier at vi skal løse masse ungdomsproblemer. Men se på hva som skjer i Sverige, altså vi har mange partier som bruker det som argumentasjon for den politiske, for hva vi skal satse på her. Vi må jo igjen slutte å skjære ned, begynne å bygge opp, la folk få tro på det vi gjør, for da kan vi få til en ordentlig behandling. Men når vi kutter ned og bruker det som valgflesk, for det det man blir brukt til, altså pårørende og syke blir ofte brukt som valgflesk, og der stopper det. Ja, nei, så jeg er blitt kjent med fagprofesjonene og LPP, så ser jeg vi er enige. Vi er enige om at det utfordringer her, og du sa et viktig ord her, tid. Jeg var inne på tid, og har du nok tid, så skaper du tillit. Jeg har jo, liksom, du tenker i at hvis du så heldig at du nå får en poliklinisk behandler, og kunne ha en dialog, og samtidig kan få lov til å ha en psykiater, enten som behandler eller inne i bildet for å vurdere medisiner, så det så viktig. Den tida den store mangelen, og det en gjenganger, det hører vi. Det liksom mangel på ressurser, det alt for mye dokumentasjonskrav, det rapportering, og så videre. Du forsvinner tida mellom deg som pasient. Jeg har jo tydelig, det jo erfaringer her som jeg hører folk som var utrolig skeptisk til medisiner, og de tenkte, ja, jeg vil klare med meg selv. Men gjennom den dialogen den personen hadde med psykiateren, så begynte man på et forløp med medisiner. Det funket. Det gikk bra. Og så fant man et nivå. Man prøvde litt forskjellig, men det handlet om at behandler måtte ha tid, og man hadde en åpenhet, og at behandler også aksepterte skepsis. Vet du hva? Jeg usikker. Ok, da skal vi bruke tid på å forklare, fortelle meg, og så videre. Så det et viktig element.
Ja, altså, altså dette her søt musikk i mine ører. Altså, jeg bare totalt enig i alt det dere sier. Jeg opplever det veldig mye. Altså, jeg får mange telefoner fra pårørende som opplever at det en sånn kjempe avstand mellom det de har opplevd hvis barna har vært i barn- og ungdomspsykiatrien, og så plutselig er det over voksenpsykiatrien, så er det liksom sånn full, altså tausesplikten trumfer alt. Helt umulig å få til gode dialoger med pårørende. Dette hører jeg gjentatte ganger, og veldig for at vi må få til mye bedre opplegg rundt hvordan vi kan bidra også sammen med pårørende, og familiebehandling er jo noe det som har forskningsmessig viser veldig god effekt. Her burde vi egentlig bare kjøre på. Samtidig er det viktig da, også å si at vi av de landene i verden som bruker mest på psykisk helse, altså sånn, eller kanskje det landet i verden som bruker mest på psykisk helse, så vi nødt for oss å se litt på hvordan det vi egentlig organiserer tjenestene våre. Og nå skal ikke jeg tale bare for min sykemor, men altså, det klart at vi ser også at det veldig stor mangel på psykiatere. Det på vanlige poliklinikker det kanskje en psykiater til to psykiatere maks. De liker veldig liten grad å skulle drive og medisinere andres pasienter og så videre, og de opplever seg veldig alene i den måten å jobbe på. Slik at det å jobbe for å styrke tilbudet gjennom også å få flere psykiatere ut i tjenestene våre, tror jeg også kan bidra veldig mye. Håkon? Ja, altså, fordi nå tenker jeg inne på litt sånn overordnede problemforståelser som kan være nyttige. Fordi jeg hører også nettopp dette, både liksom, Norge det landet som bruker mest på psykisk helse, når man ser på sammenlignet med naboland, men man hører jo også at Norge det landet som bruker veldig mye på helse generelt, sammenlignet med naboland. Og så det tall som det krangles ganske heftig om. Men hvis man ser på psykisk helse sånn spesifikt, så det på en måte to elementer med det som jeg mener viktige. Det ene jeg tror jo at i Norge så har vi kommet ganske langt når det gjelder psykisk helse. Og det skal vi være glad for. Sånn at sammenligningen med andre land mister dermed også litt gyldighet. Fordi jeg tror at det en voldsom underbehandling i veldig mange andre land. Sånn at i Norge så har man faktisk i mye større grad sidestilt eller likestilt fysisk og psykisk helse. Og man har også gitt pasientrettigheter i mye større grad knyttet til psykisk helse. Derav blir det også mer ressurser brukt på det. Det en god ting. Men det andre at det et relevant perspektiv å sammenligne seg med andre og se på hvordan vi bruker ressursene? Åpenbart. Åpenbart det. Det finnes effektivisering på en god måte. Effektivisering et negativt ladeord, men det finnes god effektivisering i forhold til å kunne gi mer effektiv hjelp i måten vi rigger tjenestene på. Men vi må også ta innover oss at tjenestene ikke i tråd med behovet der ute. Og dette ikke bare synsing. Altså, Helse Sør-Øst ble jo bedt om å lage en fremskrivningsmodell for behovene innenfor psykisk helse. Og de av Bent Høie, vår tidligere helseminister, på nasjonal basis. Og de fant jo da det som kalles et behandlingsgap på fagspråket, altså gapet mellom tilbud og behov på 48%. Det vil si at det var 48% av behovene der ute som var udekket. Og da tenker jeg at det også relevant når det snakk om ressursbruk. Ikke bare på en måte hvor mye bruker vi sammenlignet med andre, men hvor mye bruker vi opp mot de behovene som beregnet ut fra Global Burden of Disease, da, som det heter, Verdens helseorganisasjon sine tall. Det vel ikke noen særlig tvil om at vi i Norge har hatt veldig mange år hvor myndighetene har reklamert for hjelpsøkende atferd. Altså vi har gått ut helt fra den forrige opptrappningsplanen kom med på en måte anbefalinger om å søke hjelp. Og min tanke i hvert fall at vi hele tiden har ligget litt etter i tilbud av hjelpsøkingen, og at det har medført ganske mange problemer. Så det et slags misforhold her, det tror jeg ikke det noen særlig tvil om. Og så det jo spørsmålet, hvor skal vi løse det og det? Jeg tenkte jeg skulle utfordre litt på det her. Hva på en måte innenfor og utenfor? Altså vi har gjort i erfaringskompetanse en del undersøkelser på hva de ønsker seg. Veldig mange ønsker seg dyreassistert terapi. Musikkterapi det en god del som ønsker. Og andre ulike typer relasjonelle hjelpetiltak. Det de aller mest ønsker seg en behandler de kan ha over lang tid som de har tillit til. Det på en måte veldig klart.
Og de har også ønsker om å kunne velge behandlingsmetode. Så litt sånn refleksjon om si, hva er det psykisk helsevern, men i og for seg hele tilbudet skal dekke? Mm. For det tenker jeg litt av det spørsmålet vi må reflektere over også. Mm. Ja, Lars, først. Ja, nei, altså, det er mange ting her som jeg tenker er viktige. Altså jeg tror jo at skal vi tilby behandling, så må vi i hvert fall sørge for at den behandlingen er basert på evidens, da. Det er dumt å drive og tilby behandling som ikke er evidensbasert, ut fra en sånn tanke om at det er veldig hyggelig å drive med dette her, og vi har det veldig hyggelig sammen, og så videre, og så videre. Og sånn sett så er jo musikkterapi har jo fått etter hvert høy evidens, og det tenker jeg, det må vi bare kjøre på. Det ser ut å virke bra. Så tenker jeg jo at noe av det som jeg synes er et stort problem da, innenfor psykisk helse i dag, er at vi skiller ikke godt nok mellom de mest alvorlige syke og de som har moderate og milde plager. Og vi er ikke trygge nok på å bruke litt vanskelig med triasjere, altså bestemme hvem som skal ha behandling hvor. Og jeg tenker at noe av det som vi har tatt opp i denne her nye rapporten, den forenkler og forbedrer, eller forbedrer og forenkler, jeg er alltid usikker på hva som kommer først i denne rapporten, men der er vi jo veldig opptatt av at vi må se spesialister tidlig, få en tidlig avklaring, og så bli tydelig på hvor behandlingen skal foregå. Og det har jeg tro på. Det tror jeg på sett og vis reduserer noe av presset på spesialisthelsetjenesten ved at du er tydeligere på hva som skal behandles i kommunen og hva slags tjenester vi kan forvente i kommunen. Nå synes jeg mye av problemet er at kommunen er veldig ullende, og det er helt riktig som du sier. Altså, hvis det er noe som skal legges ned, så er det ofte fact-teamene som går, som er virkelig sånn. Hvis det er noe som er evidensbasert, så er det den behandling som virkelig har høy evidens på at det virker. Og det er veldig trist å se at mye av den andre behandlingen i kommunen også er ekstremt uspesifisert. Og når opptrappingsplanen nå sier at liksom det meste skal være lavterskel, så uten å definere hva lavterskel er, så lurer jeg på liksom, hva er det vi sitter igjen med da til slutt? Ja. Ja, ja nei, det første er at det var flere ting jeg reagerte litt på, men så tenker jeg kan være enig hvis man legger til grunn at premisset for at ting er evidensbasert, så er også erfaringsbasert kunnskap og evidens. Absolutt. Fordi at det er vært en kamp i mange, mange år for brukerorganisasjoner, at faktisk våre erfaringer basert på tusenvis av erfaringer, det er også evidens. Så at jeg tar det som vi får gitt av det, og da tenker jeg jo det er jo der de ulike terapiformene som har listet opp kommer fra. Om det er musikkterapi, om det er ergoterapi, og liksom det er ulike former, fordi at det er erfaringer blant pasientgrupper som sier at det her fungerer for meg. La oss se om det kan fungere for flere. Og da må det være også åpenhet rundt det, og jeg skjønner det at det er en del ressursmangel, og ofte når det handler på alternativer, så handler det om midler. At man ikke har råd til å innføre de alternativene. Vi har kostnadseffektive løsninger, kanskje om det er medisiner, eller vi har den senga inne på den posten, og det, du får være der i to uker for å stabilisere, og det er det vi har råd til å gi det i akkurat nå. Og så er du inne på det her på hvor man skal behandles. Og ja, jeg tenker for pasienten, for brukeren, så er det ikke liksom viktig hvor man behandles, det er jo bare til at man får hjelp. Så hvis en spesialist er med på å vurdere, ok, vi ser utifra dine for utfordringer, så vil vi tenke det at det er kommunen. Kjempefint. Men da må vi ha en kommune som har et tilbud. Ikke en kommune som er 30 mil unna. Det må være et tilbud, om det er så farlig interkommunalt og så videre. Og så har det jo vært nevnt her, og jeg håper at legegruppen, psykiatergruppen kan ta og anerkjenne, for jeg vet at det er en intern uenighet rundt det, men medikamentfri behandlingstilbud. Det er også en evidensbasert, og de har følgeforskning nå, for eksempel på det tilbudet som er i Tromsø. Vi trenger også at legeyrket er åpen for at dette også er en god behandlingsform. Vi sier ikke at medikamentfrie tilbud passer for alle, men igjen, vi vet det, basert på pasienterfaringen, at det funker, og det er bra. For det er mennesket som er i fokus, det er det individuelle, og det ønsker også legebransjen. Håkon? Støtter forrige taler, men kan jeg ta mitt opprinnelige innlegg også? Jeg tenker jo at det du tar opp, Lars, med triasjering, eller prioritering, er kanskje et godt norsk ord på det, er utrolig vesentlig.
Og så føler jeg at det var derfor jeg prøvde å gjøre en avklaring innledningsvis i mitt innlegg mellom psykisk uhelse og psykiske lidelser. For jeg tenker at psykisk uhelse er et folkehelseproblem. Det er en, og liksom når man snakker om økende forekomst, ja, okay, da må man se på det som et folkehelseproblem, og hvordan håndterer man det? Det handler jo om brede tiltak. Og samtidig så blir jeg litt opptatt av at det er ikke det samme som å si at alt som ikke er alvorlig psykisk lidelse er et folkehelseproblem. Fordi det er også sånn som jeg tenker at vi potensielt er litt uenige basert på en tidligere utveksling vi har hatt. Fordi jeg tenker jo at alle pasienter som tas inn i psykisk helsevern i dag er jo rettighetsvurdert. Og hvis man ser på prioriteringsveilederen, som jo nettopp er basisen for rettighetsvurdering, så skal man jo se på alvorlighet og kost-nytte og det en del sånne ting. Så det vil si at alle som tas inn til behandling er vurdert til å oppfylle de kriteriene. De er prioritert inn. Sånn at liksom, redusert forekomst og den typen ting, det er en folkehelseutfordring som man må ha egne tiltak for, men jeg tror vi må forholde oss til behovene også til de pasientene som er vurdert til å ha behov som tilfredsstiller de kriteriene. Da. Og hvis du på en måte skal snakke om å endre på det, så er det snakk om å endre den veilederen. Da. Og det vil jeg være imot, fordi jeg mener jo det at psykisk helse i bredt er jo også en samfunnsøkonomisk utfordring. Sånn at en ting er liksom de individuelle lidelsene knyttet til det, men hvis man ser på liksom vår makro- eller samfunnskontekst nå, så liksom vi blir flere eldre, vi blir færre arbeidsføre, og så vet jeg at Fontenehuset for eksempel er jo veldig opptatt av det de kaller en sykt bra arbeidsreserve, noe som vi støtter veldig, at det er veldig mange med et uutnyttet potensiale som ikke kommer inn i arbeidsmarkedet, og det skyldes delvis at ikke de får god nok behandling. Fordi at psykisk uhelse er nå fremste årsak til uføretrygd og sykemelding. Da må vi ta tak i det. Det er samfunnsøkonomisk lønnsomt. Det tenker jeg at det må vi løfte. Og du spurte, Anders, liksom, hva er det vi kan gjøre? Hva er det fremste tjenesteutviklingsskrittet vi kan ta? Jeg mener at samhandling fortsatt er vår store verkebyll. At Norge er et så sektorstyrt samfunn at vi sitter og prøver å hjelpe de samme menneskene i NAV, i helsevesenet, og i barnevernet, og i skolen, og i alle de store sektorene, og vi får det ikke til, fordi at vi opererer bare i vår egen sektor. Og det må vi få en slutt på for å få bedre ressursbruk. Bare for å si det, det får vi også som resultat når en undersøker og spør brukerne. De klarer nok ikke å få til samarbeid. Lars? Nei, jo. Ja, nei, altså, bare helt kort om medikamentfri tilbud. Det skjønner du sikkert at vi er ikke noe veldig begeistret for det. Og det er jo fordi at vi mener at det er ingen evidens for at det er et godt tilbud. Og så mener vi at det er viktig uansett på alle avdelinger å diskutere medikamenter med pasienter. Og tilby muligheten for, og, altså hvis du har hatt dårlige erfaringer, finner ingenting som fungerer, så klart at du skal ha et medikamentfritt tilbud. Men det er viktig at det ikke lages egne avdelinger, fordi at dette kan være noe som er en del av en helhetlig behandling, og man kan også diskutere liksom perioder med bruk av medikamenter, og hvordan man kan trappe ned medikamenter, og det har Norsk Psykiatrisk Forening vært med på, og lager gode retningslinjer for det. Slik at jeg synes ikke vi trenger egne avdelinger for det, men vi kan være flinkere til å bidra til både riktig medisinbruk, og til å trappe ned, og eventuelt avslutte helt på en god måte. Det tror jeg er mye bedre, mye viktigere. Og så er jeg veldig enig i det Håkon sier her, altså om samhandling, som vi forstår at har vært inne på hele tiden. Og det som jeg tenker er et sånt stort paradoks for meg, det er at 15% av pasientene, i hvert fall de spesialisthelsetjenesten på akutavdelinger og de med lengre liggetid, de bruker 85% av budsjettet. Og vi klarer på sett og vis ikke å få til god behandling for de 15%-ene. Og der tenker jeg det er et eller annet som mangler i forhold til hvordan vi organiserer oss. Det er veldig mye ut og inn, veldig mange pasienter som har et langvarig forløp, og vi klarer for eksempel ikke å få ned tvangstallene. Altså de er høyere nå enn de var i 2017, hvor det gikk litt ned på grunn av samtykkekompetansereglene, og så har det gått gradvis opp igjen. Og dette er noe som jeg tenker at det handler veldig mye om at vi ikke klarer å skape gode tilbud til den pasientgruppen som virkelig trenger det. Men da må vi på sett og vis prioritere de aller dårligste og ta tak i det først og fremst. Og hva tenker du det er, hvis du skulle prioritere? Nei, da tenker jeg det er det, med alvorlig schizofreni knyttet ofte til rusmiddelbruk.
Ja, ja men, men hvorledde skulle vi prioritere? Nei, vi må prioritere mye større grad. Altså, jeg skal ikke skryte av sånn som vi holdt på I gamle dager, men altså på I gamle Hedmark fylke, så hadde vi noe som het insentivmidler. Og det betydde at vi kunne si til de kommunene som skulle ta imot pasientene, at vi gir dere hjelp til å skaffe bolig til denne pasienten her. Vi følger dere ut I 2 til 3 år etter behandlingen, og det følger midler med pasienten. Så jeg tror, slik som man hadde for eksempel innenfor HVPU-reformen, at midlene følte pasienten, det burde vært mye større grad også for denne pasientgruppen. Særlig ROP-lidelsene, de med de mest alvorlige sykdommene. Det trengs altså mye tettere oppfølging utover. Mye tettere oppfølging og mye bedre samarbeid mellom spesialist og kommune. Og ikke slippe det. Anna-Cecilie. Det var fint at du ventet så lenge med å gi meg ordet, for nå begynner jeg faktisk å bli litt sånn... Jeg helt enig at når folk skal tilbake til kommunen, så må du følge penger med. Fordi at der ikke penger ute I kommunen. Mm. Så det var godt at du nevnte det, så kan man si mye annet om kanskje den reformen. Det var ikke alt som falt like heldig ut nødvendigvis. Nei. Samhandling. Jeg var en gang I en barnehage og snakket om noe helt annet enn psykisk helse, og da spurte en gutt, han var 4 år, meg, så sier han, hvorfor kan dere ikke bare snakke sammen da? Jeg tenker det at det jo egentlig et veldig godt spørsmål, fordi at her sitter jeg og jeg vet best, og der sitter du og du vet best. Og nei, Gud, om vi skal åpne døra til hverandre og snakke, så det handler faktisk om å åpne dørene og diskutere litt med hverandre, og så komme et samlet tilbud. For det jo det vi som pårørende spør, det det brukeren spør. For vi lever faktisk hele livet vårt. Vi trenger en meningsfull hverdag til de som syke og til de som pårørende. Vi trenger å vite at det tilbudet som gis der. Og så det disse åpningstiderne som også burde vært. Og jeg tror jo at mye kan løses hvis vi avbyråkratiserer. Og faktisk stille litt krav. Og LPP hadde før jul en kampanje der vi var ropte varsku her om manglende helsepersonell. Det var adventskalenderen vår. Vi sendte det I brev til Jonas og til Trygve og til Kjerkol. Vi fikk aldri svar på det. Men vi har varslet, for vi har ropt lenge på flere hender. Inni det rett og slett fordi at vi skal være I hendene hele døgnet, resten av døgnet. Men samhandling, snakke sammen. Og tør å si at her et behov, og så tør å anerkjenne at jeg kan ikke alt selv. Jeg nødt til å få hjelp til å forstå, og vi skal sammen gi deg dette tilbudet. Og da kommer dette fine ordet som en koordinator. Pent ord. Kjempefint. Vi pårørende kjempegode på det. Den som syk også kjempegod på å koordinere sine egne tjenester, for Gud forby at tjenestene skal snakke sammen. Altså, hun som grunnen til at jeg sett som pårørende, hun brukte masse av sin tid på å koordinere tjenestene som hun hadde krav på. For å fortelle, nei, jeg kan ikke komme da, for da skal jeg være der, og nei, da skal jeg være der, og nei, da har jeg et møte med. Det var jo faktisk jobben hennes å koordinere tjenestene som skulle gjøre hun frisk. Som for øvrig står at de har rett på. I spesialisthelsetjenesteloven mener det står noen ord om at du har rett på en koordinator. Vi har jo den individuelle planen som ikke brukes så ofte. Da. Ja, nei, og det litt skummelt å bruke individuelle planer, for da må du anerkjenne at det et menneske vi har med å gjøre som trenger hjelp, og ikke noe annet. Og så må vi kanskje slutte å tenke penger, for det faktisk mennesker. Og jeg vet ikke helt hvordan du skal måle et menneskets verdi I penger. Det synes jeg litt sånn interessant I denne diskusjonen. Takk. Ja, men altså, diskusjonen går vidt og bredt der, og det fint, det. Sånn at bare kort at jeg tenker jo at samhandling handler I veldig stor grad om lovverk og budsjett, og dette noe som vi kanskje kan ha en felles innsats på, å få en oppmykning I stivbeint lovfortolkning og snakke om mer felles budsjetter, som jeg tenker det en del gode initiativer på å få si det. Men jeg ønsker å spole litt tilbake, fordi jeg følte at vi var egentlig innom noe som kanskje kan være en litt sånn kjerne av uenighet her da. Fordi jeg tenker, når du, Lars, sier nettopp det at dere kan ikke støtte medisinfrie tilbud fordi at de ikke evidensbaserte, så merker jeg at det reagerer jeg på. For det første blir jeg litt sånn, ok, hvis du mener at det ikke et evidensbasert tiltak, og at dette faktisk en del av helseforetakets tilbud, da burde du jo involvere helsetilsynet da. Og så får vi høre hva tilsynet sier. Men jeg ville jo trodde at tilsynet, hvis de førte tilsyn der, ville si at nei, men pasientene tilbys jo evidensbaserte tiltak I form av samtalebehandling, I form av fysioterapi, I form av ergoterapi, I form av veldig mange andre tiltak, bare ikke medisiner.
Og det, det som jeg tenker vesentlig her, diskusjonen som, hvor jeg på en måte føler at vi står og snakker om en helhet, men vi snakker om hver vår del av den. Og det tror jeg ikke så hensiktsmessig, fordi på en måte jeg opplever at det jo en del utspill dere kommer med som handler om behovet for på en måte skreddersøm og medisiner som treffer bedre, som vi kan være helt enige i. Men dere snakker veldig lite om de pasientene som da ikke har effekt av medisiner, eller som ikke ønsker medisiner, som også en del av vår pasientpopulasjon. Og jeg tenker da at hvis dere hadde vært villige til å snakke mer om, og anerkjenne også de pasientene, så hadde dere kanskje i større grad vært å favne helheten, enn bare de pasientene som vi enige i trenger mer skreddersøm i medikamentbruken. Men jeg tenker noe av det som viktig når det gjelder det med det medikamentfri tilbud, for å bare ta det, så det er jo viktig å få sagt at de fleste som også medikamentfri tilbud får en eller annen form for medikasjon, for eksempel behov for å sove medisin, og så videre, så det er jo ikke totalt medikamentfritt. Men det, jo, det viktigste her jo egentlig å ta opp det du nevnte, Håkon, knyttet til hvorfor kan vi ikke heller prøve å få gitt pasientene mer skreddersøm knyttet til da både effekten, for det jeg tenker det som er viktig for meg, det at ofte medikamentene potensierer også effekten av samtaleterapien, potensierer effekten av rideterapien, musikkterapien, og så videre, og så videre. Altså det noe, et eller annet med at medikamentene må liksom ikke ses som et sånt, du får kun medikamenter. Altså, jeg tenker medikamenter skal brukes fordi det også bidrar til bedre behandling på alle andre områder. Og derfor jeg tenker at det så viktig å snakke om medikamenter som et tilbud som skal også bidra til den totale behandlingen, og ikke på sett og vis være liksom et sånt singeltiltak på ett område. Og det tror jeg kjempeviktig, og derfor tenker jeg også at det med medikamentfrie tilbud blir en sånn litt rar sak, fordi at det ikke noe poeng på sett og vis å ha et sånt tilbud når poenget med medikamenter så se hva som pasienten trenger sånn totalt sett. Og da kan det være både med og uten medikamenter, men det trenger ikke være et egen avdeling for det, bare for liksom å presisere det. Har dere lyst til å kommentere noe? Ja, det liksom, det her med medikamentfritt, det nok en debatt, så jeg tror vi kan ha en hel egen kveld på, tenker jeg. Men jeg tenker, du sier at du har jo hørt at vi sier jo at vi er jo ikke imot at medisiner er en del av behandlingen, men problemet er når det blir den eneste behandlingen. Det er egentlig det vi er enige der. Det er liksom, men når du har et system rundt som på en måte, det blir fokuset. Det er det som er tydeliggjøringen. Ja, så sier vi. Vi er jo helt enige, og det er vel kanskje en av de tingene vi kan sette to strek under svaret på for mental helse og LPP, og det er også det som fellesaksjonen som LPP-en med deg i, har som mål, altså vi prøver faktisk det. Vi er redd for at man ikke tør å tenke noe annet, og jeg er livredd for en verden der alt skal svares med en tablett. For det er svært uheldig, at det er der vi kommer, og jeg blir litt skremt fordi at du kan fort bli tatt til inntekt for noe du ikke vil bli tatt til inntekt for. Og i debatten som vi opplever, som vi sitter midt i, fordi at vi bor der vi bor, så blir det fort gjort til det at du blir meningsbærer for noe, og blir gjort en sannhet som ikke vi kjenner oss igjen i, og som vi egentlig vil ha oss frabedt at noen tar ifra oss et tilbud som vi har. Og det viktig å merke på at det med det syndfrie tilbudet der, det gjelder jo for hele landet, det jo ikke bare for nordlendingene. Og det ikke så mange plasser, men jeg tror det veldig klart, i min verden i hvert fall, så var det å slåss frem medisinfri tilbud, det var brukerstyrt. Det var ikke profesjonsstyrt. Det var fra Norsk Psykiatrisk Forening, psykologen var jo med i gruppa, men det var ikke vi som var drivkreftene der, ikke på noen måte. Så det, men Håkon? Ja, nei, og jeg kan godt være enig i det, Ole Marius, kanskje det fortjener en egen debatt, men jeg synes jo at det relevant nettopp, fordi at det inngår i dette landskapet rundt pilleskam, da. Nå tok jo du i for seg på en måte det som jeg tenker var et vesentlig poeng, Anders, at dette er jo tiltak som har blitt kjempet frem fra brukersiden, og så snakker du, Lars, på en måte om at ja, dette burde jo være en del av det helhetlige tilbudet. Det burde være en integrert del av det helhetlige tilbudet. Og i en ideell verden så er jeg helt enig. Men problemet, altså grunnen til at dette ble kjempet frem fra brukersiden, var at det var ikke det. Og at disse perspektivene og disse behovene ble ikke møtt
i den helsetjenesten som var den vanlige helsetjenesten. Og det på en måte den anerkjennelsen som jeg synes mangler litt i perspektivet, og jeg legger jo merke til det at jeg utfordrer deg på hva med de pasientene som ikke har effekt, eller som har store bivirkninger, og så fortsetter du å snakke om medisin som en på en måte understøttende effekt, eller en potensiator, var det det du brukte, for annen behandling. Ja, flott! For de som har effekt av medisiner, og for de som har et ønske om medisiner uten å ikke få alle disse bivirkningene. Men dette er jo da et spørsmål om hva med tilbudet til de som ikke gjør det. Og det er der jeg opplever at det ligger en litt sånn iboende motstand mot at man skal se for seg tiltak hvor da medisiner og den medisinske modellen ikke skal være på en måte en premissleverandør for de tjenestene. Og det synes jeg underlig, må jeg si. Det Lars som har, du står der allerede. Ja. Nei, altså jeg tenker det kjempeviktig å få sagt at vi tenker ikke at medisiner noe som virker på alle. Altså, det som med medisinen ellers, altså at noen har effekter av medisinene, og noen har ikke effekter. Og vi helt overbevist også om at det både et underforbruk og et betydelig overforbruk av medisiner. Knyttet til for eksempel visse pasientgrupper. Altså jeg tenker at for eksempel at det en så sterk økning blant de mellom 15 og 19 år på for eksempel antidepressiva og sovemedisin, det begge deler, så tenker jeg at det sannsynligvis ikke gode indikasjoner for alt det. Men så tenker jeg også at det mye underbehandling knyttet til de alvorlig syke pasientene. Men nå ikke sånn at jeg tenker det fortsatt viktig at når du opplever at medisinen har veldig store bivirkninger, større bivirkninger enn det effekten har, så må vi være tøffe nok til å si at dette skal ikke du bruke. Og det tenker jeg ikke vært flinke nok til tidligere. Det har vært heller sånn at vi kanskje har pøst på med nye medisiner, fordi vi ikke har hatt opplevelsen av at de første har virket. Samtidig må vi også, når vi først ser at medisinen har effekt, god effekt på pasientene, så må vi støtte opp under at de fortsetter å ta medisinene. For det opplever vi nok også at ikke skjer i noen tilfeller. At for eksempel familie, eller venner, eller andre, prater ned medisiner som egentlig har god effekt. For det også et problem. Så det er forskjellige problemer på ulike nivåer her, som gjør det egentlig litt vanskelig å ha den debatten, fordi at det egentlig mange sannheter på samme nivå. Da sto det ingen der, og vi vel i grunn kommet så langt. Da kanskje en sluttkommentar til slutt. Ja, du skal få en sluttkommentar du også, Lars. Takk, takk. Selv om du har den som hadde ordet sist nå. Ja, men kanskje vi kan begynne med Håkon også gå. Ja. Nei, altså, nå avslutta du på en måte, Lars, med litt det som var min innledning, at dette så komplekst at det fortjener egne fagdebatter, så får vi se om erfaringskompetanse tar den ballen og har en fagdebatt på ulike temaer. Men sånn, avslutningsvis, jeg håper at egentlig alle her kan være med og understøtte det at det vi trenger å gjøre er å systematisk innhente tilbakemeldinger fra pasienter som kan brukes i individuell behandling, men også brukes til tjenesteutvikling. Fordi da nettopp vil man fange opp hvilke pasienter er det som får nytte av de medikamentene de tilbys, hvem er det som får nytte av de samtalene de tilbys, eller de andre tiltakene de tilbys, hvem er det som ikke gjør det. Og da vil man få mye mer empiri å diskutere dette utifra, for noen sitter vi og diskuterer dette der utifra, nettopp sånn erfaringsinnhenting fra våre medlemmer, fra de brukerne som har rapportert til oss. Altså vi sitter på mange måter, det ikke det at vi synser i løse lufta, men likevel så tenker jeg at det mye bedre hvis vi får data på bordet for å kunne si, ok, hvor er det tyder på at vi mangler noe her, både i de enkelttilfelle og på tjenestenivå. For da tror jeg vi har et grundlag for å kunne gå videre i tjenesteutvikling. Så det noe jeg håper vi kan få et felles initiativ på da. Ole Marius? Ja, det er jo det er utrolig mange poenger her, og jeg tror vi må bare forstå at vi enige om mye, og jeg tenker det, da det veldig viktig at vi faktisk går sammen, som du sier. Vi må innhente den kunnskapen, vi må sammen gå faggruppe, pårørende, brukere, til systemet og si at her må vi gjøre noen endringer, og det vi gjør, og det kommer jo rapporter, utvalg og så videre som vi alle deltar i. Så jeg tenker at vi må bruke kanskje mer den tydelige faglige stemmen som vi har i samlet flokk i større grad, og så må vi også være tydelige på at vi er uenige.
på en god del områder, men jeg tror nok genuint så vi her alle for at vi vil til det beste for den enkelte innenfor psykisk helse. Det egentlig det som premisset. Ja. Ja, altså, det jo helt klart vi ønsker et best mulig liv for alle. Så håper du mener at du vil innhente litt tilbakemelding fra de pårørende også. Arrester deg litt urettferdig mye på pårørende medvirkning, for jeg tror at det ganske viktig å høre hva vi også ser. For let's face it, hvis det din sønn som blir syk, så det du som kjenner han godt nok til å se effekten, for han kanskje ikke villig til å innse at dette har effekt. Det kan jo hende vi kan bli en motstemme og en medstemme i det som kommer inn, og jeg tror det en veldig viktig stemme. Nei, jeg tror ikke, jeg vet at det en viktig stemme. Og vi må få lov til å være den stemmen inn, rett og slett fordi at vi har lengre forskning på de vi pårørende til enn kanskje dere har. Mm. Vi har sett disse trinene på tur inn i det syke, fra det friske til det syke, og da kan vi også se fra det syke til det friske på en litt annen måte enn det dere gjør som møter de en time i uka. Eller, altså, og det tror jeg vi kommer til å være det, og vi er veldig gjerne med på en stor diskusjon rundt de ulike tingene. Ole Marius er rett og slett enig om at det er lurt med en hybel i Oslo. Jeg tror det er det som viser seg igjen med. Men altså, ta oss med og hør på oss. For vi er ikke motstandere av, og vi er ikke motarbeidere av det dere gjør. Men vi vil gjerne være med, og jeg bruker sammenligne det som en trekant. Det er behandling, bruker og den pårørende. Fordi at vi kan være med og bidra til både behandling, for hvis vi snakker sammen, og vi blir lært opp, så kan vi også ha fokus på de positive tingene. Det positive opplevelsen av å ta den medisinen, hvis det det som det eneste, eller den positive opplevelsen av å gå på den musikkterapien, eller den dyreterapien, eller uansett. Mm. Og ha det. For det jo gjerne vi som blir pådriverne, hvis at ungdom faller utenfor, så det jo vi pårørende som også der må inn. Vi en veldig viktig medspiller i dette, og la oss nå få lov til å være det. For vi vil veldig gjerne være det, og vi fortjener for å være det. Mm. Ja. Jeg har bare lyst til å si en kommentar til det du sier der, for det Håkon må passe på jo at han nettopp får inn det flerfold av stemmer som på en måte ikke sammen gir den optimale behandling. Og de riktige tilbakemeldingene. Og ellers så tror jeg jo alle vil være enige at ja, vi trenger de tilbakemeldingene. Vi har en policy på dette som vi kan gå gjennom sammen. Nå tok jeg litt ord i jeg også, jeg klarer jo ikke helt å holde munnen. Nei. Lars. Jo, nei, men altså, jeg synes det så... Altså, jeg bare synes det har vært et veldig sånn, godt møte, fordi at jeg har jo egentlig utfordret Ole Marius på at vi burde gått sammen om å lage sånn som man har gjort i Danmark, altså, og da vil jeg også ha med LPP. 10 punkter vi kan være enige om for utvikling av psykisk helse i Norge. Og jeg har jo sagt mange ganger at jeg har drømt om en sånn type kreftforening innenfor psykisk helse, hvor vi ikke nødvendigvis er rørende enige om alt, men at vi i hvert fall kan si at dette vi enige om. Dette veien vi ønsker å gå. Dette det vi ønsker å formidle til myndighetene. Og jeg tror vi ville være mye, mye sterkere om vi kunne lage et sånt felles grunnlag vi profesjonsorganisasjonene sammen med dere som de viktigste og største bruker- og pårørendeorganisasjonene i landet vårt. Så det oppfordrer jeg fortsatt dere to til å bidra med. Innkall oss i morgen. Da synes jeg jo alle fire trenger en skikkelig applaus.